Hei, velkommen til søndagsskole i Værneset kirke. Denne lille videoen den er spilt inn for min klasse, som er barn som går i andre klasse og oppover på barneskolen. Men om du som ser på er litt yngre eller litt eldre enn det, så gjør ikke det noe. Fint at du er med. Der spratt jeg frem etter å ha gjemt meg nede i et hjørne. Hei, velkommen til søndagsskolen. Kjekt å se deg. Jeg sa det at vi var i Værneset kirke, men det er jo ikke sant. Du kan se at jeg ikke er i Værneset kirke, og jeg kan se at du ikke er i Værneset kirke. Eller det vil si, jeg kan ikke se det, men jeg tror at du kanskje er hjemme og ser på dette. Og grunnen til at vi ikke er i Værneset kirke og har vanlig søndagsskole, det kan dere vel gjette. Det er på grunn av korona. På grunn av korona så har vi stengt ned søndagsskolen for en stund. Vi kommer jo fra litt forskjellige steder, fra litt forskjellige klasser, og da er vi litt redd for å smitte hverandre. Og så har vi tatt en pause for søndagsskolen, men vi gleder oss til å starte opp igjen. Og det vi kan gjøre her, som vi pleier å gjøre på søndagsskolen, det er å starte med å tenne et lys. Eller tre lys til og med. Vi tenner et lys for Gud, som er vår far og som har skapt oss. Og så tenner vi et lys for Jesus, som er vår bror og som har frelst oss. Og så tenner vi et lys for Den hellige ånd, som er søstra vår, og som hjelper oss å tro på Jesus. I de to siste søndagene så har jeg snakket om den første boka i Bibelen. Den første boka heter Første Mosebok, og jeg har snakket om det første kapitlet i denne første boka. Og dette første kapitlet, det handler om skapelse. Og nå skal jeg gå videre og snakke litt om det andre kapitlet. Nå tenkte jeg at jeg skulle ta og gjemme meg ned i et hjørne igjen, og så skal jeg få opp et tekstbilde på skjermen din. Første Mosebok, det er liksom overskriften for disse søndagsskolene nå utover vinteren og våren. Forrige gang så snakket jeg om kapittel 1, om Gud som skaper, Gud som har skapt ved at han ordnet alt, han satte alt på plass. Lys og mørke, jord og himmel, fugler og fisk, dyr og mennesker, alt ordnet Gud. Og så fikk mennesket i oppdrag å ta vare på dette, ta vare på jorda. Nå er vi kommet til kapittel 2, og kapittel 2 hører sammen med kapittel 3 og 4. Det er en fortelling som handler om den første familien. I kapittel 2 så er det skapelsen av de første menneskene og det oppdraget Gud gir dem. I kapittel 3 så kan vi høre om at de første menneskene gjør opprør mot Gud. Og i kapittel 4 så er det mer om den første familien, mer opprør mot Gud, og også mer om det oppdraget de har fått. I dag skal jeg snakke om kapittel 2, skapelsen av de første menneskene og det oppdraget Gud gir dem. Og så blir det mer om de neste tingene på søndagsskolen som kommer om en uke, om to uker, og så videre. Da skal jeg ta og prøve å hoppe frem igjen fra hjemmestedet mitt. I dag er vi altså kommet til kapittel 2. I kapittel 1 så handler det om at Gud skaper himmel og jord. Det er svære saker, ikke sant? Det dekker alt vi kan se, og mye mer enn det vi kan se. Himmel og jord. I kapittel 2 så begynner det med å snu litt på rekkefølgen. Dette er fortellingen om jorda og himmelen. Nå er det jorda som står i fokus. Nå er det jorda det handler om.
Og utover i kapittel 2 så kan vi høre hvordan jorda er tørr. Det kan ikke vokse noe der, men så lar Gud komme opp en kilde, en bekk med vann som sildrer utover og vanner jorda, sånn at det kan begynne å gro der. Og så fortelles det at Gud skaper et menneske av jord. Skaper et menneske av jord og former dette mennesket til å være med å dyrke jorda. Nå skal jeg lære dere noe som dere kanskje ikke kan fra før. Lære dere noen ord på et språk som heter hebraisk, som er det språket som mesteparten av Bibelen, nesten hele Det gamle testamentet, er skrevet på. Da må jeg gjemme meg ned i et hjørne igjen, og så få opp noen tekster her. Skal vi se. Første Mosebok kapittel 2. Oi, der kom det noe som, hvor det står et ordspill. På hebraisk så er det et ordspill som er viktig når vi skal lese kapittel 2. På hebraisk så er det et ord som heter Adam, som betyr et menneske. Og så er det et ord som heter Adama, som betyr jord, jorda, altså den jorda som er ute på åkeren, og jorda i større forstand. Så er det et ord som heter Adom, som betyr rød, og et ord som heter Dam, som betyr blod. Og så hører dere, det skal ikke så veldig mye fantasi til å se det at disse ordene ligner på hverandre. Adam, Adama, Adom, Dam. Og hva er det som er felles for disse? Jo, det som er felles, det er at de har med det å være rød å gjøre. At rød er rødt, det skjønner vi jo. At blod er rødt, det vet vi. Men hva med jorda? Er jorda rød? Ja, hvis vi går ut og ser på åkeren her utenfor kirken, graver litt grann i den, så vil vi se at den er svart, eller grå, eller brun, eller noe sånt. Men i mange deler av verden så er jorda noe rødlig. Og sånn er det nok der Bibelen ble skrevet også. Jorda var ofte litt rødlig av seg, og mennesket har også litt rødfarge i seg. Mange mennesker har litt rødfarge i seg. Så ser vi at mennesket og jorda henger sammen på en måte. Og det er viktig budskap, viktig ting i denne teksten i 1. Mosebok kapittel 2. Nå skal vi lese et par vers fra dette kapitlet. Det første verset, det er vers 7. Der står det: Da formet Herren Gud mennesket av støv av jorden. Han blåste livspust i nesen på det, og mennesket ble en levende skapning. Altså, mennesket er her skapt av jorda. Det er veldig nær forbindelse mellom mennesket og jorda. Mennesket kommer fra jorda. Er det noen av dere som har vært i en begravelse? Nei, kanskje ikke. Eller noen? Ok. I begravelsen, så når kisten skal senkes ned i jorda, så tar presten jord, litt jord på en spade, og så kaster det på kista, og så sier presten: Av jord er du kommet, til jord skal du bli, men av jorden skal du en gang stå opp. Det er en tekst som sier noe om hvor tett vi mennesker er på jorda, og denne fortellingen i 1. Mosebok, den sier noe av det samme, at mennesket er skapt av jorda. Hvis vi så går videre til vers 8, så får vi det oppdraget som mennesket har. Herren Gud plantet i gammel tid en hage i Eden, der satte han mennesket han hadde skapt. Mennesket ble skapt for å være i denne hagen og dyrke jorda. Nå skal jeg prøve å hoppe frem igjen fra dette hjørnet her. Sånn, der var jeg. Det var altså den tørre jorda som var der. Så sendte Gud vann, og han plasserte mennesket til å
dyrke denne jorda. Men hittil så har jeg jo sagt at det var mennesket som ble skapt. Vi vet jo hva et menneske er, ikke sant? Men vi møter som regel mennesket enten som en mann eller som en dame, enten som en gutt eller som en jente. Og det forteller denne teksten i Første Mosebok kapittel 2 videre om. Da forteller teksten at dette mennesket som Gud hadde skapt, det tok Gud og lot sove en sånn djup søvn. Og så var det nesten som om han var en kirurg, en lege som skulle operere, så opererte han ut et ribbein av dette mennesket. Og da var det på en måte blitt to deler. Det ene var det mennesket som ble mannen, og det andre var det mennesket som ble damen. Og disse to var det da som skulle sammen dyrke den jorda som Gud hadde skapt. Da vi så på det første kapitlet, så husker dere kanskje at jeg sa det at ja, sånn ser nå denne teksten ut, men hva betyr den for oss? Hvis vi spør det samme til denne teksten, så kanskje vi kan si det at den betyr at mennesket, som mann og kvinne, som barn og som hva gutt og jente og hva vi nå er og hvordan vi nå opplever livet, så er vi skapt til å ta vare på jorda. Gud har bedt oss om å sørge for å på best mulig måte ta vare på den jorda som Gud har skapt. Sist gang så sa jeg også at hva er forholdet mellom denne teksten som vi leser i Bibelen og det vi lærer på skolen om hvordan jorda er blitt til? Big Bang og 13 milliarder år siden og sånn. Er det sånn at vi enten så må vi tro på Big Bang som vi lærer om på skolen, eller så må vi tro på Bibelen? Er det sånn at enten så tenker vi med hodet, eller så tenker vi ikke det hele tatt? Nei, det er ikke sånn. Det vi har i Bibelen, det er bilder av hvordan Gud har skapt. Men når det gjelder akkurat konkret hvordan det skjedde, så må vi også gå på skolen og lære det, som alle andre, vi som leser Bibelen. I Bibelen så lærer vi at Gud er skaper, og det er viktig å ta med seg. Det er viktig at Gud vil at vi skal bo sammen. Gud vil at vi skal ta vare på jorda sammen. Og det gjør vi, både vi som leser om det i Bibelen, at vi skal gjøre det, og sammen med andre som ikke leser i Bibelen på samme måte. Det var det jeg ville si i dag. Det var Første Mosebok kapittel 2. Neste søndag skal jeg snakke om Første Mosebok kapittel 3, om menneskene som gjør opprør. Men før jeg sier ha det til dere, så folder vi hendene og så ber vi en bønn sammen. Kjære Gud, Far i himmelen, takk for at du er god og vil det beste for oss. Vi takker deg for bibeltekstene du har gitt oss, og vi ber om at vi må få lære av det, og lære om hvordan vi kan ta vare på hverandre og ta vare på den jorda du har skapt og gitt oss. Amen. Det var det. Ha det bra.